natt så fikk vi høre mange spennende dyrelyder. Vi vet I hvert fall at vi fikk høre ulven hyle flere ganger. Så hørte vi beveren slå med halen, være ute I elven 3 ganger. Og vi tror også at vi hørte brommelyder fra en bjørn. Og selvfølgelig har fuglene vært aktive og vært vekkerklokka vår. Vi befinner oss nå ved begynnelsen av dag 4, klokka 7 om morgenen. Vi skal stå opp, vi skal pakke telt, vi skal spise, vi skal reise videre. Oppleve nye eventyr langs Beaver Creek på veien mot Yukon, og derfra langs Yukon til Dalton Highway Express. Og derfra blir vi da hentet og kjørt tilbake til Fairbanks. Her det bjørnespor. Her går bjørnen. Og ved siden av bjørnen så det ulvespor her. There is a lot of wildlife in the Alaskan wilderness. Along our journey down Beaver Creek, we saw black bears, moose, a lynx cat, beavers, bald eagles, ducks, and even a wolf and various kinds of fish and other birds. Vegetation was also rich in colors and showed a variety of plants. Stort sett det meste klart, så nå skal vi ut på tur igjen med båtene våre. Så lenge det vindstille, så bare drifter vi, følger vi bare strømmen nedover. Blir det motvind, så starter vi gang med motorene. Det meldt om 24 varmegrader og ikke noe regn, så dette ser ut til å bli veldig bra. Vi gleder oss til det. You brought along some equipment that made it possible. You have for electricity. We have a solar panel Yeah. and a lithium iron phosphate battery, and we have an inverter, Renault G inverter. It converts it into AC power, and then we can plug in our Instant Pot and pressure cook beans or rice or oat groats fairly quickly. Yeah. And then you brought along your fence. Oh yeah, we have the electric fence, and it can run off. It runs off 12-volt battery, or you can. It has a. You can also plug it into your wall socket, and then we have 10 fence poles. Yeah. And we circle the camp. Make 2 to 3 fence lines around the tent, and then we during the night we sleep with the electric fence around us that should deter bears. Yes. I'm pretty confident normal bear would go away if he got shocked. Yes. I think so. So we feel safe and we feel secure on this trip. Yeah, this was a hard choice to make. Yeah. It's difficult to zip over there and get in that dumb little sweeper. Yeah. Should I get out? I think you're doing okay. Preparation for a journey like this is important. Even if it is summer, we must be prepared for sunshine, rain, thunder, plus and minus Celsius degrees, flooding and drought. Necessities include life vest, dry suit, waders, head cover, gloves, rubber boots, sneakers, various clothes, water-resistant bags, and plastic bags for protecting our clothes from moisture, first aid kit, etc.
And we're enjoying the boats that Lance has built himself. Have endured and sturdy and good, so we are happy for your boats, Lance. And you have put some engines to them too. Well, it's a special engine, isn't it? Well, it's an engine from Harbor Freight. Yeah. It's the 459cc Predator engine. That's 15.8 horsepower. And then we have the Swamp Runner Longtail kit. So we got the long-tails. They have the propeller at the end. So it allows you to go through shallow water without damaging the propeller. The propellers are made out of aluminum, so if you do hit something solid, the propeller will break instead of something in the engine or in the shaft. And so we have quite a few spare propellers, at least 4 spare ones, cruising along at 10 to 15 kilometers an hour. Vi er nok litt trette og støle etter en lang reise, men vi begynner nå etter hvert å venne oss til virkeligheten og begynne å sette pris på å slappe mer av når vi nå er ute på turene våre. Vi prøvde først å bare følge strømmen med båtene, men da vi kom i svinger og så videre, og bakevjer hvor det var snurr i vannet og det var sterke drivkrefter, så fikk vi utfordringer, og blant annet så ble vår båt fikk en sterk lening og tok inn vann, og jeg valgte å hoppe ut i vannet, og med det så var Miriam alene, og jeg måtte da svømme etter henne, så jeg fikk en kald dukkert, men den var avkjølende og god, og jeg fikk tak i Miriam, og vi fikk kommet på plass igjen i båten, og vi kunne fortsette, og så byttet vi over til motorer, og da har resten av dagen gått veldig fint. Da har vi, med motorer, så har vi styring på hvor vi er i elva. Så det er litt viktig. Så sånn er det. Lance ved siden av, han har vært styrmann på den andre båten, og Miriam har vært med både meg og Lance i dag. Jeg har falt ut i vannet en par ganger ufrivillig, men nå er det altså frivillig. Og det er ganske sterke strømmer, i hvert fall på utsiden i svingene, og forholdsvis grunt på innersida. Så jeg har bundet meg fast i tau, og så har Miriam sagt at hun vil holde i den andre enden. Hvis jeg blir dratt med av strømmen, så kan det gå hundrevis av meter og kanskje kilometer før det ordner seg, så bare sånn for sikkerhets skyld. Og så har jeg tatt med meg håndkle, så får vi se da hvordan dette her går. Jeg kan jo si for et årsak der at denne her blå på meg, det er at den har jeg hatt på meg hele tiden, og den trengs en skikkelig vask også. Nå er det ikke mer tau. Var det ikke lenger? Nei. Det var dumt. Sånn. Bade i fjellvann her i Alaska. Det har de gjort. Rent på hår har jeg blitt, så nå får jeg tørke meg og skifte. Da fikk jeg prøve dette her også. Det er på slutten av dagen. Vi skal legge oss og slappe av nå. Det er på tide å sove. Vi skal på en lang tur i morgen. Da håper vi at vi skal kunne drifte med strømmen, men litt kjøring der hvor det er svingete da. Vi slo leir her i disse flotte omgivelsene, men det har regnet i natt, og det har regnet i hele dag. Akkurat nå er det en pause, så nå har vi pakket teltene og det vi trenger, gjort båten i stand.
Så da skal vi fortsette nedover. Our guesstimate is that we might arrive at the Yukon River Bridge on Sunday if we don't run out of fuel. Så har det vært veldig spennende å være på vann i dag, fordi svingene har ofte vært preget av sterke strømninger, masse nedfall av sweepers, det vil si trær som har falt ned i elva. Og for å kunne styre under slike omstendigheter så må vi ha kraft. Og i dag så har vi gjort bruk av motorene. Vi har klart å kjøre sikksakk innimellom trær og tørrved og drivtømmer og svinger med ganske mye vannføring. Men vi kom trygt frem. Vi har slått leir på nytt igjen. Indre bredden av en sving. Vi har vært på safari bak teltene våre. Vi har sett masser av spor etter bjørn og ulv og elg, så vi tror vi er i et område hvor det er en del vilt som... Så kanskje kan vi høre ulvehyll i natt, vi får se hva som skjer. Ellers så synes jeg det at jeg var veldig heldig i dag, hvor jeg fikk oppleve å se faktisk en ulv langs vannbredden. Det var en stor hannhund, den var svart og grå, den løp alene, og dessverre fikk jeg ikke tatt bilde av det, men det var en fin opplevelse, en spesiell opplevelse. Ellers så sitter jeg her og er trøtt og sliten. Vi har satt opp teltene, og vi har satt opp gjerder rundt teltene, sånn bjørnegjerde, så nå gleder vi oss til, og nå sitter vi ved leirbålet, slapper av, koser oss, hygger oss, varmer oss, og snart så skal vi legge oss, og da er det en ny dag igjen i morgen. Pretty tired. Time for bed, I think. I think I'm done.